Vi skal i denne leksjonen se litt nærmere på kjernereaksjoner, og vi skal begynne med å se på forskjeller og likheter mellom kjemiske reaksjoner og kjernereaksjoner. For du har tidligere lært om kjemiske reaksjoner, og det kan være ved første øyekast litt vanskelig å se hva er egentlig forskjellen på kjemiske reaksjoner og kjernereaksjoner. Og jeg har klippet ut to bilder her, og her oppe så ser du en kjemisk reaksjon. Du ser metan som reagerer med oksygen. Det kan jo da være metangass som brenner. Og vi får ut av denne reaksjonen CO2, og så får vi vann. Så vi ser at her er det et molekyl, et metanmolekyl, to oksygenmolekyler som blir til et karbondioksidmolekyl og to vannmolekyler. Og da ser vi den første typiske trekket ved en kjemisk reaksjon, det er at vi får nye molekyler. Og vi har gjort en omorganisering av atomene. For eksempel så ser vi det at de fire hydrogenatomene som var knytta til ett karbonatom her, de er nå ikke lenger knytta til karbonatomet i det hele tatt, men de har knytta seg da til to, eller hvert sitt oksygenatom. Så det er en omorganisering av atomer, og det blir nye molekyler. Atomene i seg selv er helt uforandra. Karbonatomet der er fortsatt et karbonatom her, det er bare gått i forbindelse med andre atomer. Og en kjemisk reaksjon, det kan kreve energi for at den skal gå, eller det kan gi energi, sånn at det blir frigjort energi hvis reaksjonen går. Når vi går over til kjernereaksjoner, så er den viktig, eller kanskje den viktigste forskjellen, er at her får vi nye atomer, nye grunnstoffer. For eksempel så har vi her et heliumatom, og som treffer da et annet atom som det er litt vanskelig å se hvilket er, men poenget er at vi får ut et nytt atom her, og så sendes det ut et nøytron før vi da har det stabile atomet der. Så vi får nye grunnstoffer i kjernereaksjoner, og i stedet for at det er en omorganisering av atomer, så er det en omorganisering av atomkjernen. Og derav ligger jo litt av årsaken til at det heter kjernereaksjoner. Det skjer endringer i kjernene som gir oss nye atomer. De kan også kreve å gi energi, som på samme måte som kjemiske reaksjoner. Men en viktig forskjell er at de frigjør enorme mengder energi sammenlignet med kjemiske reaksjoner. Og det er jo derfor at sola gir oss så mye energi. Der er det kjernereaksjoner som hver for seg i og for seg ikke gir så mye energi. Men det er enormt mange av dem, og da til sammen så blir det jo helt enorme mengder energi. Og vi kan også simulere eller lage kjernereaksjoner her på jorda, og det er det vi gjør i kjernekraftverk. Og også i atombomber så ser vi det at selv små mengder stoff kan frigjøre enorme mengder energi. Og videre i denne leksjonen her så skal vi regne nettopp på det, hvor mye energi som blir frigjort når det foregår en kjernereaksjon. For å finne frigjort energi så må vi bruke Einsteins formel. Vi må regne ut massesvinnet, hvor mye energi var det, eller hvor mye masse var det før reaksjonen, sammenlignet med hvor mye masse det er etter reaksjonen. Så ser man på delta M, det kan vi kalle for massesvinn, og så setter vi det inn i Einsteins formel, og da får vi hvor mye energi som har blitt frigjort. Vi tar et eksempel. Her har vi den kjente reaksjonen som vi har sett på tidligere. Uran splittes til thorium og et heliumatom, eller en heliumkjerne. Vi har massene på de forskjellige bestanddelene her, og vi må da regne ut massesvinnet. Vi tar den massen vi hadde før reaksjonen starta, trekker fra massene til de resultatkjernene vi får her, og ser at det var mer masse før reaksjonen enn etter. Og det har da blitt borte 7,64 ganger 10 minus 30 kilo i én sånn reaksjon. Og hvis vi da setter det inn i Einsteins formel, så kan vi regne ut hvor mye energi det tilsvarer. Og det er 6,88 ganger 10 minus 13 joule. Ikke veldig mye energi i forhold til det vi er vant til i dagliglivet på én reaksjon, men når det er mange sånne reaksjoner,
Og da kan det jo være f.eks. en kilo av et sånt stoff vil bare være helt enormt mye energi. Hvis reaksjonen hadde gått da i alle atomene i det stoffet. Ok, her ser du gangen. Du må vite hvor mye de forskjellige partiklene veier. Du må regne ut hvor mye masse du har på den venstre siden av pila, altså før reaksjonen har gått. Og så må du da se på hvor mye masse som har blitt borte ved å ta da masse før og trekke fra masse etter. Og så må du sette det inn i Einsteins formel. Det skal du nå gjøre. Her har du en oppgave. Regn ut den frigjorte energien i denne reaksjonen. Her får du vite massene. Så kan du prøve på det, så skal jeg gi deg løsningen etterpå.